ikke melder på UKM enda, så må du gjøre det nå. Hva mener jeg? Absolutt nå. Påmeldingsfristen til søndag 1. mars. 1. mars, ja. 23.00. Søndag 1. mars 23.00. Du kan melde deg på med nesten hva som helst. Musikk, teater, dans, akrobatikk. Du kan kunst, fotografi, masse, alt. Det eneste du trenger å gjøre, da mener jeg det eneste, det er å gå på ukm.no/halden og melde deg på.